Ok. Så det var en natt på Atlanten camping. Utrolig koselig lite sted. Fantastisk personale. God frokost. Og relativt billig. Jeg betalte vel 695 kroner for enkeltrom pluss frokost. Veldig greit å ha første natta med i seng og dusj. Fikk jeg mulighet til å pakke om litt. Oppdaget nå at det ble jo feil. Så da må man jo bare belage seg på å pakke en gang til. Men det klarer man. Og vi begynner dagen med en iskald tur i Portugal. Her er virkelig livet, altså. Det finnes sikkert dem som synes jeg feiga ut ved å ta inn på campingplass med hytte og greier i går, men det var aldri meningen å gjøre noe annet enn det. Hele ideen var campingliv i Norge og vakre utsikter. Og der mener jeg nok av. Jeg har fortsatt mer enn nok bensin fra fyllinga i går. Nå er jeg litt usikker på hvor mange bensinstasjoner det er utover Landrasveien. I dag har jeg også koblet opp ekstern lyd, som dere hører, så jeg håper at det blir litt mindre vinglyd, gitt at det ikke er noe som ligger og slamrer inn i sidevogna, for det var det sist jeg prøvde. Blind høyresving, altså, det er så skummelt. Man vet jo aldri hva som kommer ut. Her er det jo en kraftig venstresving. Venstre går jo veldig bra med sidevogna. Da lener jo all vekta seg over på den, men det er klart at går det for langt, så tipper jeg jo over nesa på sidevogna der. Det er vel noe av det verste som kan skje med tanke på sidevognskrasj. Høyresvingene løfter jo sidevognshjulet, og det er skummelt nok det. Så det er mye å passe på. Planen i dag er nå i hvert fall å få til Atlanterhavsveien, Trollstigen og eventuelt deler av Geirangerfjorden. Litt avhengig av hvor lang tid det tar. Ikke bare kjøringa, men stoppinga. Så regner jeg med at jeg skal klare å komme hele veien ned. Jeg snakket jo med han på campingplassen her i går kveld. Da var det jo en ledig sengeplass, skal jeg til å si, et ledig rom. Så han anbefalte absolutt å ringe i forveien. For i og med at jeg ikke vet hvor lang tid det tar å komme seg ned til de forskjellige plassene, så får jeg heller ta det på sparket. Jeg har hengekøya mi med meg, så i verste fall så finner jeg meg 2 trær. I verste fall så finner jeg meg 1 tre og henger på hengekøya mellom sykkelen og treet. Det tror jeg skal gå meget fint.
Her snakker vi motorsykkelvei for dere som er på to hjul. For meg er det bare dødsangst i det her høyresvingene. Nå har jeg to stykker bak meg. Jeg lurer på om jeg kjører til side faktisk, fordi ja, jeg kan alltid kjøre fortere. Men jeg ser ikke noe ut til å pushe det heller. Jeg har jo ikke noe lyst til å være sinke i trafikken heller da. Jeg får jo bare innse det at jeg kjører jo en trimmet traktor i relativt overført betydning. Vi slupper forbi den lille mengden trafikk som var bak seg. Det var to biler. De var ikke særlig nærme, og de kjørte ikke særlig fort. Ser de vel kanskje fremme i der? Jeg har ikke lyst til å være noe sinke i trafikken. En bensinstasjonsstopp. Tok en halvtime, 20 minutter. Der har du det de kaller for UDF, Euro Delay Factor. Det er umulig å stoppe med denne sykkelen uten å fange opp oppmerksomheten til noen. Og da ble det mye prat, og det er koselig det. Jeg ble jo til og med intervjuet av en lokal journalist der. Nei, det her er virkelig verdig ferie, altså. Så den bensinstasjonen jeg stoppet på må jo være siste stopp før action på en måte. Så det var egentlig en anbefalt stoppeplass før man tegget her. Og det er jo massevis av stoppeplasser underveis på Atlanterhavsveien nå. Så det er ikke langt mellom butikkene. Det var ikke særlig langt mellom bensinstasjonene enda i hvert fall. Så for dem av oss som kjører enten eksepsjonelt første kjøretøy eller har små bensintanker, så er vel det her ikke noe problem sånn sett.